Klar for til? Nei. Si klar. Da venter vi på nå. Du, nå venter vi på at Jørgen, som jeg jobber med, kommer hjem til oss. Er du klar for møte deg, Svink? Veldig. Er du? Ja. Er du bra, da? Ja. Bare chill? Bare chill? Hva driver du med nå? Du bare sender en snap til jobben. Må jo holde den oppdatert. Ja. Veldig viktig. Så bra det ser ut. Nei, ikke nå. Ja. Kanskje etter litt tegn? Så, som du sikkert har sett, så har det blitt litt mer filming i dag. Litt snakking. Ja. Men første dag med første vlogg, så vi kommer sikkert tilbake. Det gjør vi. Og hvis dere har lyst til å se flere videoer, så gi oss en stor like. Og så er det en liten sånn subscribe-boks et eller annet sted. Så blir vi veldig glad hvis dere har lyst til å følge med på alt hva vi skal gjøre sammen. Da henstår det egentlig bare å si... God natt. Adios. Hasta luego.